Kan du fortelle meg hvorfor du er veldig interessert i å lære deg joik? Jeg har jo bestemor fra Sørøya. Så har jeg bestefar. Han bodde i Tromsø, men de bare sa at han kom ned fra fjellene et sted, og så det er ingen som kan det er ingen som helt vet hvor han kommer ifra egentlig, men jeg tror nok at begge mine besteforeldre er av samisk ett. Og da er det jo den sjøsamiske ætten. Og det er jo at kanskje en del av de som er langs kysten, samer langs kysten, kanskje ikke alltid har tatt vare på alle tradisjonene fra gammelt da. Det har blitt litt frarøvet de. Ja, jeg heter Daniel Jensen. Jeg er født i Alta og vokst opp i Bodø. Så bor jeg akkurat nå på Grünerløkka. Jeg identifiserer meg litt sjøsamisk, både sånn genetisk og også litt kulturelt. Og når så jeg har vært en del i Finnmark og pratet med folk som har samisk bakgrunn, og også generelt, altså urbefolkning generelt, så kan jeg føle litt på den egen måte man kommuniserer på, som jeg bare merker er litt grann annerledes, og jeg føler en litt større nærhet til måten man prater i lag, og kanskje er litt direkte og ja, litt nærmere hverandre. Men jeg sier ikke at det er noen måte å kommunisere på som er bedre enn den andre, eller at noen kulturer har en bedre kommunikasjonsform enn andre, men jeg identifiserer meg som sjøsame, det gjør jeg. Hvordan tenker du helt konkret denne kommunikasjonen når du lærer deg joik? Hva du tror du vil få ut av det? Når jeg for eksempel nordpå, ja, for eksempel nå som Lakselv for eksempel, merker at folk tar det litt mer med ro og har de stresser ikke så mye, og de litt sånn lar livet gå sin gang. Og da sammenligner jeg da sånn ja, litt nesten søringene, holdt på å si, hvis man skal bruke et sånn uttrykk da, men konkret Sør-Norge. Nå bor jeg på Grünerløkka, og det er jo høyt tempo og en helt annen energi rundt meg. Så har jeg også bodd i Stavanger og opplevd det samme. Så du vil bringe joiken med deg til byen? Ja, jeg tenker joiken symboliserer en slags ro og en kontakt med seg selv. Og jeg tenker at jeg vil bringe joiken som et verktøy for å kjenne på altså bli litt kjent med en indre del av meg selv, og kanskje bli kvitt litt uro i en stressende arbeidshverdag for eksempel, og jeg jobber jo mye på kontorarbeid og sånn, og det tempoet er høyt generelt rundt meg når jeg bor veldig sentrumsnært, sånn at joiken kan være en slags sånn fristed da. Og da går det jo an å tenke litt sånn inn mot ja, kanskje det kan fungere som en type meditasjon på den måten at man fokuserer litt på litt enkle ting og gir litt slipp på ytre stress og tanker. Og så handler det også om at det kan også være en måte å uttrykke seg på. Er det noen spesielle joiker du bruker å høre på, eller hva du har erfaringer med? Jeg har jo hørt nå har jeg hørt en del joik på YouTube og på nettet og sånn. Jeg har jo min erfaring med joik er jo egentlig sånn på ekte, er jo at jeg har vært litt på litt sånn fest og sånn.
Da har vi jo joika, men det har jo vært en type joik som handler om at man har mye energi, og man på en måte er litt gira. Han pappa har jo joika litt, men det er liksom... Han har liksom alltid sagt det var tullejoik. Akkurat som han lager en unnskyldning for at han... At dette her er bare noe han gjør på tull, da. Men jeg har nå litt følelsen av at han har truffet en del folk i hans år i Finnmark. Men den joiken jeg søkte var kanskje en med hverdagsjoik, altså en type joik som kanskje er mer å falle til ro, og kanskje nå kommer kvelden, og du skal tømme hodet litt. Så jeg vil nok si en joik som en slags sånn takknemlighetsjoik. Man kan ha det, man er takknemlig, man tømmer seg for tanker, og på en måte finner litt ro da, på kvelden. Som et steg. Ja, Daniel, da skal jeg være med på denne joikesession, sånn at vi kan prøve å gjøre det sammen. Du har nå meldt deg på joikekurs her hos meg, og jeg har jo joikeskole som heter